Vi er nå på en vernebedrift som heter Ny Vekst og Kompetanse, avdeling Kongsvinger. Og her sånn er det veldig høy arbeidsmoral og veldig blide og glad folk. Gutta har ikke snakket om noe annet på veldig over lengre tid på den maskinen. Nei, men hvis dere er klare, så er vi klare. Vi har for få folk og for stor belastning på den enkelte med masse løft og masse tunge sekker. Nå får vi dem litt lettere, heldigvis. Da har vi da levert en V-pakkmaskin hit. Og så er de da kjørt ut hit med trailer. Den blir jo da på fabrikken demontert de øvre delene på maskinen, som gjør det at den passer inn i traileren. Og så må vi få de andre. Maskinene er da 99% håndlagde. Det vil da si at alt sveisearbeid, alt koblingsarbeid, alt montering, alt gjøres for manuelt på hånd. Og da har man stålkontroll på alle steg i hele prosessen ved å produsere en slik maskin. Og her sånn, eneste du trenger å gjøre er å trykke på en pedal, stå rett i ryggen og flytte den videre, den sekken. Så veldig glad for at vi kan være med og bidra til sunnere helse for disse som jobber med dette her. Vi er ferdig å montere. Vi har testkjørt maskinen. Alt fungerer som det skal. Om et par dager nå så er de helt oppe og kjører og er strålende fornøyd med å kunne pakke V-sekker fortere enn aldri før.